Nå er det behind the scenes på hvordan jeg lager story, og det takler jeg egentlig jævlig dårlig. Jeg har en veldig gøy nyhet. Skal ha mitt første eget stand-up-show. Swipe til helvete opp. Om et hans restrøk. Kjetil skrev, nå er jeg sykt spent på det stand-up-greiene, og jeg bare, nå roer deg helt ned, ikke vær spent. Men jeg er imponert uansett. Stolt, fremtidig, ekte mann. Å, herregud! Jeg bare svimmer da. Jeg er nødt til å komme ut av VG-huset og fikk en melding nå. Stand-upen er faen meg. Utsatt. Det tok under en time, det var deilig. Selvfølgelig, hvis ikke jeg hadde klart å selge ut 90 billetter, så kunne jeg faktisk jobbe som vekt på treningssenter. Ok. Dette er det jeg har. Hva faen er det her for noe? Liksom karriere, eksamen, dating, på tilbake til videregående og Jaguar. Det er det jeg har. Jeg har aldri vært så stresset i hele mitt liv. Det er ikke noe gøy engang, ikke sant? Det her er ikke, jeg synes ikke det er noe gøy. Ja, det kommer folk som har kjøpt billett, og jeg må liksom forklare til de bare sånn sørge for at dere kom. Her, fy faen i helvete, ass. Det er så jævlig. Jeg kødder ikke. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg får utsette meg selv for det greiene her, liksom. Jeg kunne jobbe på Circle K, sammen med Stian. Det hadde vært veldig koselig. Er vi på Grønland, eller er det, hvor er dette? Og jeg vurderer å hoppe foran en bil. Jeg kødder ikke. Jeg bare orker ikke at folk... Jeg har ikke noe å si. Hva faen skal jeg si? Nei. Å, herregud, skal dere det? Og du, da må dere love meg å være støttende. Jeg er så nervøs, jeg. Jeg holder på å dø. Le uansett hva jeg sier, da mener jeg vi sier. Jeg lover det. Tusen hjertelig takk. Jeg er klar. Nei, fy faen. Hei, Kjetil. Hallo. Jeg angrer. Jeg er veldig glad du skal være. Jeg har ikke lyst i det i hele tatt. Hva skal jeg gjøre nå? Jeg har ikke noe å si. Men der kommer det gå dritbra. Jeg skal sitte... Ikke på første rad i hvert fall. Jeg skal ikke det? Nei, nå klikker jeg. Okay. Du kan sitte der og her på en måte. Ja. Har du skrevet noe? Nei. Du har ikke skrevet noe? Nei. Hvorfor? Skal du ta alt på sparket, liksom? Hva faen skal jeg skrive for noe? Nei, vet du faen, jeg... Skal du skrive noe? Ja, du faen, det orker ikke. Jeg er så lite høy i hatten, Kjetil. Ja. Om du... Jeg synes det er litt gøy å se han sånn, jeg. Ja. Jeg tror det blir bra. Jeg gleder meg. Slutt å si det. Beklager, jeg er veldig vanskelig å ha som du vet. Nå kan du se allerede hvor vanskelig jeg er å ha med å gjøre, Kjetil. Du vet hva? Hadde det vært meg, så hadde jeg vært enda mer brak enn det du var. Ja, skjønner jeg. Forresten, så, jeg må si det nå. Jeg bladde ned på Instagramen din, så jeg bilder av eksen din. Og for å si det sånn, da fikk jeg hvert fall knekken. Hvorfor det? Er ikke det han der med sixpacken og... Jeg har ikke vært sammen med sixpack. Ok, bra. Da går det sikkert. Tror du i hvert fall? Du kan ha fått sixpack nå, da. Nei, men jeg har ikke sixpack, det vet du. Det er ikke jeg, Linn. Det har du vel. Nei. Jeg har født det. Vet du hva? Dette kommer til å gå bra. Jeg har ikke selvtillit, Kjetil. Ikke! Ha det, baby. Ha det, baby. Lykke til, da. Åh! Kan jeg ikke heller jobbe her eller noe? Servere? Jeg har ikke forberedt meg nok i det hele tatt, og nei, fy faen. Det er helt jævlig. Jeg har null følelse i kroppen. Jeg får nesten lyst til å begynne å grine, liksom. Så lite har jeg lyst til å gjøre det her, liksom. Tenk så mye jeg skal skamme meg i bilen på vei hjem etter det showet her, da. Sitter du her og nyrøyker, da? Du vet du ikke skal hilse på meg på den mannemåten din. Nei, men hvordan er det man... Det er så hipstret det her. Sånn skal du gjøre, ja. Man avtaler med meg nå. Ja. Hvis det er sånn at jeg står der og det går til helvete, så må du gå opp og ha en 10 minutter. Er du helt idiot? Nei, det mener jeg. Nei, det er helt uaktuelt. Jo, hvorfor er det uaktuelt? Fordi jeg er ikke... Du er mye morsommere enn meg, du. Jeg er ikke morsom, det er helt fjern. Ah. Nå har jeg syket meg selv så ned at nå... Og nå er jeg så redd. Jeg kunne ikke begynne nesten å grine, liksom. Det er helt grusomt. Litt høye forventninger, så han har litt press på seg. Det synes jeg absolutt. Jeg venter at Vegard har meg morsom som vanlig. Siden det var hans første stand-up, så tenkte jeg, da må jeg være med på det. Fy faen, jeg har ingenting å gi. Jeg har ingenting å gi, liksom. Jeg vet ikke hva jeg gjør her.
herregud så flaut. Oi, sorry. Oh, nei, den på nå? Oh, ja. Ja. Da vil jeg at dere senker forventningene deres. Altså så lavt som dere aldri har gjort før, og det mener jeg oppriktig. Jeg meget nervøs, så gi meg en god applaus, dere her kommer jeg. Men Gud! Kom igjen, Morten Hegseth. Nå gjør vi det. Hei, kjære dere. Å, fy faen. Nå angrer jeg. Altså så enormt. Fy faen, dere får trøkke alle dere inn hit. Det helt forferdelig. Men tusen hjertelig takk for at dere kom. Jeg har jo kviet meg noe så enormt for det her. Jeg valgte å ikke ta tog til Oslo i dag. Jeg tok hele bil sammen med venninne mine. For jeg tenkte, bilkrasj, det kan skje. Det skjedde ikke, for her står jeg. Ja, største skuffelsen i mitt liv. Men dere, jeg har jo hatt en utvikling. Det har jeg. Fordi jeg har jo snurpa igjen rasshølet mitt i to år nå. Men nå er det akkurat som Berlinmuren har raset ned. Ja, men jeg kødder ikke. Det er helt nydelig. Jeg har nemlig vært på en ordentlig date. Ja. Takk. Og det gikk veldig bra. Daten min er faktisk ikke veldig annet til Kjetil. Han sitter et eller annet sted her borte. Rekker opp hånda deg, Kjetil. Hvor er du? Der er du, ja. Hei, Kjetil. Ja, jeg har ikke sagt det der før at jeg feis på den daten, men nå vet du det. Ja. Så hvis du vil gå nå, så er det greit, Kjetil. Ikke gå. Det hadde vært ekstremt bra. Jævla fitteledning. Hvorfor har dere sånn ledning her? Jeg ba om bøyle. Åh, Gud. Åh, Gud, det som er så deilig er at det lukter Britney Spears parfym her inne. Jo, men det er mine følgere. Jeg kjenner at dere er her. Åh, ja, men det er så nydelig. Har jo aldri sett en heterofil mann i mitt liv på noe av det jeg har gjort i hele tatt. Jeg ser bare jævlbleika hår, leppestift og gå med Mulberry-skjerf og bare «Hey, lover!» Da jeg sånn «I'm home!» Ja, men jeg mener det. Oi, er du heterofil mann? Heterofil mann, velkommen! Så koselig med Marius-genseren på. Skal se på neste punkt her. Det er jul. Det står bare det er jul. Fy faen, så grusomt. Ja, nå går jeg igjen. Åh, Gud, jeg beklager på det sterkeste. Men helt oppriktig, hvor lenge har jeg vært på nå? I 15 minutter, ja. Jeg håper ikke det gikk helt til helvete. Det håper jeg ikke det gjorde. Hvis det gjorde det, så betaler jeg tilbake alle billettene deres. Og betaler alt sammen i barn, og det mener jeg. Tusen hjertelig takk for meg. Åh, fy faen så jævlig. Åh, det gikk jo til helvete. Åh, fy faen så jævlig. Åh, fy faen, akkurat det jeg frykta skulle skje skjedde liksom. Det gikk kjempedårlig. Jeg sto der i 15 minutter bare. Du, det gikk dritbra. Martin, det gjorde jo ikke det. Jeg slutter å ljuge. Du kødde med meg. Du kødde med meg. Du, nei, jeg er skikkelig deprimert. Vet du hva, jeg er dødsfornøyd. Nei, det mener du ikke. Jeg lover deg, 100%. Det var dritbra. Du hadde jo et 10 minutter sett du kunne gjort små forandringer på, så er du klar for... Det kunne du gjort på latter. Oi. Det er helt sykt faktisk at du gjorde det der første gangen. Jeg lover deg, det var bra. Kom da, faen. Vær stolt av deg selv. Ja, ja. Ja. Det er det som er problemet. Jeg er ikke stolt av meg, så jeg er flau, jeg. Nei, det her må du skjerpe deg, ass. Det her orker jeg ikke engang at du skal være misfornøyd med det der greiene der. Da blir jeg faktisk pipa. Blir du det? Ja, fy faen. Du kunne ikke stått der i en halvtime. Ja, men ikke stå der med tårer i øya. Hva er det? Du er dritstolt av det her. Ja, men... Faen, you're wrong. Nå er du i gang. Nei, fy faen, i gang i fitta. Ja, det var dritbra. Jeg var så stolt av deg. For det første at du gjorde det, men for det andre at du gjorde det så jævlig bra. Martin. Hei, går du bra med deg? Nei, jeg er deprimert. Hvorfor det? Nei, jeg er full av. Det var ingen grunn til å være det. Det var dritgøy. Ja, herregud. Her kort? Ja, kort. Nei! Altså, basert på det du sa i sted, så trodde jeg du skulle suge balle. Men det gjorde du ikke. Det var dritbra. Men da, strategien din var jo bra da. Bare senke forventningene rett ned til helvete. Ja, jeg gjør ofte det. Jeg vil overraske. Ja, og det gjorde du. Thank you.
Au! Det sitter der ute, ja. Ja, du venter på deg. Hei, lovers. Hei. Amazing person. Thank you. Det var veldig kort, og det beklager. Skal jeg gå opp igjen 10 minutter til? Jeg ville bare 3,5 timer til, ja. Ja, men jeg hadde ikke noe mer å gi. Jeg hadde ikke det. Men jeg beklager at det var så kort. Ok, bra. Vil du ta et bilde? Eller vil, nei, du vil ikke ha, kanskje? Det var sykt. Takk for at dere kom. Ja, men jeg mener det. Takk for at dere kom. Tusen hjertelig. Men neste gang så skal det bare lenger, og det lover jeg. Sånn har jeg gått og sagt unnskyld til alle sammen. Nei. Jeg beklager på det sterkeste. Nei, da. Ja, altså nå, jeg er liksom litt mer rolig nå. Fordi folk var veldig fornøyde, folk er veldig happy. Folk er, syns det var bra, liksom. Jeg ble det, så det er bra. Er det stjerna? Jeg tror du har vært i krise. Jeg har, jo, men jeg har vært i krise, ja. Hvorfor det? Hei, liten. Jeg satt meg inn i den trappa der etterpå, jeg, og vugga. Ja. Ja, der er jeg jo også 19 år gammel. Hei, ikke lag for dette! Jeg synes du skal være fornøyd. Jeg koste meg også. Men altså, jeg elsker jo å stå på scenen. Det er jo ikke noe problem. Ta deg en røyk, du. Fyre, jeg må få litt nikotin. Kom an igjen. Jeg må det, for faen. Hold døren, hold døren. Nei, jeg håper du fortsetter, altså. Ja. Du er jo så stødig. Jeg kunne ikke se at du var nervøs. Nei, jeg var tørr i kjeften, for å si det sånn. Nei, du får ned. Ta deg to sigg. Du var jo her. Du kunne jo tatt noe etter meg, sånn at folk fikk mer på pengene sine. Jeg skulle tatt litt... Ja. Hva kostet billetten? Det kostet bare 50 kroner. Ja. Er det mye? Det er ikke dette man blir rik på, altså. Nei, det er det ikke. Det er ikke den som kjøper Jaguar. Det er min neste Jaguar. Det er det ikke. Men det er det som kjøper erfaring og gøyale ting. Og livsglede og vennskap. Da drar jeg hjem. Og to komikere går. Du holder meg så hardt, Megan!